No je ako objekty. Krit, krit, krit. Objekty. Dámy. Jeg sa rygg da! Jeg hørte ikke hvilket! Jeg sier rygg! Jeg kommer ikke forbi deg på smal vei, nei! Ja, det er vel bedre de rygger, ikke sant? Og jeg rygger? Ja! Nei, jeg skal ikke rygge, for at det står i den der trafikklov, det at den som er kommet lengst på en vei, og ikke har kommet lengst på en vei, og ikke... Nei, for da tror du, det har de alldeles ikke! Ja, men det her indrer de kanskje at de nettopp har kjørt forbi en møteplass der borte. Denne skrandet! Denne skrandet! Kassen deres da! Hold smilla på deg! Vent, hvis de ikke... Hakken! Er det der, kamera? Ja, men vær så vennlig. Titulér meg, kamera. Kamera! Godemann. Damer, objekter. Damer, objekter. Klitt, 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 damer, objekter, damer, objekter, damer, objekter, damer... Et øyeblikk. Nei, Agnes! Første gang kassene? Jeg sa Agnes! Blir det hele pitt, da? Hvem er det som irriterer her, da? Jeg snakker om å ete de del, og jeg snakker om å retirere tilbake. Ja, så si det, da! Han kom, ble svett, og det var det.